Velkommen til Studio Direkte denne mandagskvelden, og her står jeg på K-senteret sammen med Svein Lindseth. Og Svein, det er en stund siden vi har stått sammen her. Ja, det var på tide, Arne. Det er vel en 7 uker, faktisk. Ja. Men av forskjellige grunner da, så har jeg ikke vært på skjermen. Nei. Og en del har jo da fått vite at jeg slutter i min 100% stilling til nyttår. Men det som vel er planen, det er at jeg vil fokusere på programleder i Studio Direkte. Da. Ja, men det er fint. Jeg gleder meg oss alle over. For du kjenner jo litt på kroppen. Når du nærmer deg 70 år, så er det greit å trappe litt ned. Og da blir jeg ikke så mye å se her blant de ansatte, selv om det er en herlig flokk. Mange gode medarbeidere i Visjon Norges veien. Det var godt å ha deg her, Arne, og holde styr på oss andre. Oh, ja, ja. Men i kveld så handler det om boka til Unni Thorsen. Og vi har også Unni Thorsen med oss i studio i kveld, sammen med Alf Henning Frestad. Vi kan vel si at det er to. Unni er forfatter, men Alf Henning er vel på en måte medforfatter her i denne boka. Det er en interessant bok som dere skal kunne få lov å kjøpe i kveld, bestille gjennom SMS-tjeneste og telefon. Det skal Svein komme tilbake til. For Svein, du blir her, og vi er innom Kålsenter noen ganger. Ja. Og så blir det vel bønnens time etter hvert i time 3. Ja, men det er fint. Og jeg tenker han at det er jo en flott bok. Unni har jo et flott liv bak seg i Albania, så hun fortsetter med, men alt det hun har gjort og kallet og alt dere skal snakke om i studio, så bare tenker han at det er mange som blir inspirert av å lese denne boka. Det er helt sikkert, og her finner du ting som ikke har vært sagt i studio, så det er en spennende bok. Og da er det jo slik også at i løpet av kvelden så får vi jo videosamtale med Kåli Poka og Svein Jonsen, ja, som begge kjenner Unni godt. Så dette blir en interessant kveld. Ja. Og da er det jo bare å bruke SMS-tjenesten og så videre, Svein. Ja, kodeordet bok til 2434. Og så er det jo et tilbud også her, hvis du bestiller to bøker, Anna. Ja. Da får du to bøker for 5,99, ei bok for 3,49. Ja, så da har du en julegave også. Ja, ja. Så her er det flere muligheter. Ja, så dette blir en herlig kveld. Og så kan du ringe selvfølgelig til Kålsenteret. Ja, absolutt. Dette blir en herlig, en flott kveld, hvor vi skal løfte fram det store arbeid som Unni i over 30 år har stått i Skåder. Ja. Og hvorfor hun er i Norge akkurat nå, det kan hun selv si noe om når vi kommer til studiosettingen med Unni og Alf Henning litt senere i kveld. Men nå blir det musikk, og det blir litt å foregripe advent, men det er et flott budskap. Det er Irene Lundblad, Susanne Murphy, som synger Himmel på jord, og så vil jeg dele et Guds ord etterpå. Så kan du ringe inn, bruke SMS for boka. Amen. Et herlig budskap i denne tiden, og vi er jo straks inne i advent, som handler om forventning, dere. Og Jesus, han er vår store forventning, og vi forventer at han skal komme igjen. Men jeg vil innledningsvis her lese fra Johannes 3, 14 til og med 17 blir det vel. Og der står det i Jesu navn. På samme måten som Moses løftet slangen opp i ørkenen, slik skal også menneskesønnen bli løftet opp, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enebårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Slik lyder Herrens ord.
et herlig budskap, og det er i høyeste grad noe vi også kan dele med hverandre innenfor denne høytiden. Det er noe som vi lever i gjennom hele året, for det er jo kjernen i evangeliet. Og vi leste om kobberslangen her, og det er jo sterkt å lese om den, hvor det står om den i vers 14-15. Og uansett hvor sterkt de var angrepet, Israels folk, de som var bitt av slanger i ørkenen, uansett hvor dypt giften hadde trengt inn i dem, ble de reddet ved å se på kobberslangen. På samme måte, dere, er det med dem som har syndens gift i seg. Her er det ingen unntak. Hver den ordet tro korresponderer her med se. De så på kobberslangen og ble i live. Vi tror på Jesus og får evig liv. Evig liv er endeløst liv. Det begynner nå og fortsetter i all evighet. Men det er mer enn endeløst liv. Det betegner at man har fått del i Guds liv ved Kristus Jesus. Halleluja! Hele verden er gjenstand for Guds kjærlighet. Men denne kjærligheten gir seg bare effektivt utslag til evig frelse når man tar imot den personlig. Den som tror på Sønnen, får en praktisk opplevelse av den guddommelige kjærligheten. I det en mottar evig liv gjennom troen, gjennom personlig tro på Jesus. Og for de øvrige vender tilbudet seg til dom, og det er jo ikke noe tilbud. Jesus, Guds sønns tjeneste, var et utslag av Faderens kjærlighet, men som Faderen elsker, elsker også Sønnen. Og dere, i vers 17 så finner vi ordet verden tre ganger nevnt. Det legges sterk vekt på hvorfor Jesus kom til denne verden. Det var til frelse. Denne frelse er først og fremst individuell, i det den må mottas personlig, men i sitt omfang strekker den seg til en hel verden. Her understreker Bibelen at hele verden, ja, hele kloden, er innbefattet i dette mektige frelsesverket. Så når Jesus ropte ut «Det er fullbrakt», så gjaldt det en hel verden. Det har gjaldt alle mennesker til alle tider, av alle tungemål. Det gjaldt hinduere, muslimer, kristne, alle slags religioner, alle mennesker, fordi alle mennesker er jo skapt i Guds bilde. Og så har jeg en bok her som jeg har begynt på, som Stig Magne Heitmann har skrevet, om konvertittene. Hvorfor velger muslimer å bli kristne, og hva som skjer med dem, skriver han om her. Og her er det mange vitnesbyrd, og her er det vel en ungdom fra Somalia som har kommet til Norge, og som har fått lov å ta imot Jesus Kristus i sitt liv. Vokst opp i islam, fra barnsben av. Og denne personen skriver, eller sier det slik: på koranskolen hørte jeg så mye om helvete. Jeg ble indoktrinert med lærer om at hvis vi gjør noen feil, vil Allah straffe oss i helvete. Dere, Jesus kom for å søke og frelse de og det som var fortapt. For så har Gud elsket verden, at han gav sin eneste sønn. Han kom som en redning for å nettopp frelse oss fra fortapelsen. Gud er en god Gud, og all god gave kommer ovenifra, fra lysenes far, hvor det ikke er skifte mellom lys og mørke. Og da er spørsmålet, vil du ta imot Jesus? Du som ennå ikke har sagt ja til Jesus, vil du det? Vil du velge det andre alternativet?
fortapelse, for det er det. Det er en reell sannhet om livets to utganger. Og det er viktig å understreke for meg at vår Gud, han er en god Gud. Han kom for å frelse og redde det som var og det som er fortapt. Han kom til en hel verden. Han kom til deg og meg. Men vi må ta imot. Dette er samtidig individuelt, som vi har vært inne på allerede. Vi må ta imot og si, Jesus, kom inn i mitt hjerte. Halleluja. Og i kveld kan du be frelsesbønn. I kveld kan du få oppleve å gå over fra døden og til livet. Og fra Satans makt og til Gud. Halleluja. Og kjenne det, at han har en plan med livet ditt. Og han vil lede deg gjennom alle livets faser. Han vil hjelpe deg gjennom, like inn i de evige boliger. Gud velsigne deg. Vær med og be for denne kvelden. Det blir en herlig kveld. Amen. Ja, i kveld kan du få kjøpe boka om Unni Thorsen. Kalle, du ser den bak meg her. Og jeg ble så fascinert av det første kapittelet i denne boka, så jeg må kanskje få tag i den selv også. Men den heter, det første kapittelet, Misjonær, jeg. Og det tenker jeg er viktig for oss alle. For vi er alle kalt å være en misjonær i en eller annen form. Vi skal gå ut og vinne mennesker for Jesus. Enten det er ute så unni, eller i Norge, eller der med en bur på hjemstedet, så er vi kalt å gå ut. Og kanskje er det noen gode tips for oss alle der. Kanskje så kan vi få noen føringer der for hva unni opplevde, hva unni kjente på, hva unni vokste inn i gjennom dette kapitlet. Kalle, misjonær, kalle sitt. Så ring inn til Kølsenteret 3221 1313. Snakk med vaktene her. Eller du kan sende en sms-kode og bok til 2434. Og så er det også sånn at hvis du kjøper en bok, så koster den 349. Men kjøper du to, så får du de for 599. Og så har du minst en julegave. Eller kanskje to, hvis du skal gi vekk begge. Så det blir mer fart over dette nå. Vi får Unni inn i studio med Arne, og Alf Henning som har vært med og skrevet og ført dette i sammen. Så vi bare gleder oss over kvelden i kveld, og den er lagt i Guds hand, og derfor så skal vi bare sette nå over igjen til studio, og så bare ringer du inn når du er klar til å kjøpe boka. Gud velsigne deg. Tusen takk, Svein. Da sitter jeg her med nettopp Unni Thorsen og Alf Henning Frestad. Velkommen til studio, begge to. Takk. Tusen takk. Som er sentrale i denne boka, fortelleren og forfatteren, eller hvordan vi skal si det. Men Unni, jeg sa jo det at det er jo litt spesielle grunner for at du er i Norge akkurat nå, for du skulle egentlig stått i travle dager nede i Albania, men det var viktig for deg å komme til Norge akkurat nå. Ja, det ble sånn. Fordi jeg skulle hatt en øyeoperasjon i høst, så derfor ble jeg jo lenger hjemme i høst enn jeg hadde planlagt også. Men så fikk jeg ikke den før den 22. november, så da måtte jeg reise opp igjen da. Og den har du tatt? Ja da, det er jo noen dager siden nå. Det er gått bra. Gått bra. Ja, jeg kan ikke klage på det. Det gikk veldig bra det. Så dere som er engstelige og har tenkt å ta operasjon for grå stær, så er ikke det noe farlig? Vi har dyktige leger i vårt land, Unni. Ja, jeg sa det til han som opererte meg også, at jeg var veldig imponert. For jeg kunne jo egentlig se at han kom med en sånn liten kniv og skulle skjære liksom min bøye. Det virker jo helt forferdelig når man tenker på det. Men det er utrolig hva de får til i dag, altså, det må jeg si. Og det gikk jo helt smertefritt. Det var i grunn veldig greit. Så bra. Da er det sikkert kjekt å vite litt for seerne våre som kjenner deg så godt hvorfor du akkurat nå er her og vi får lov å ha deg i sofaen. Men Alf Henning, vi skal nå ganske snart se på et innslag som på en måte er begynnelsen. Du har jo vært sentral i denne boka.
Ja da. Hvordan var det at du forresten kom inn i dette prosjektet? Ja. Nei, først vil jeg jo si at det var hyggelig at Unni var her i dag. Det ville jo vært tynt bare med meg. Ja. Så det, sånn sett var det jo fint at hun dukket opp. Nei, altså det hadde jo noe med at, at jeg ble jo først kjent med Unni og Kåli og alle de der nede i 2015-2016, altså desember 2015, for jeg skulle lage en dokumentarserie om Albania. Så vi var nede og forberedte det da. Så det er jo egentlig, var egentlig starten da. Og når du har holdt på så mange ganger der nede og laget for det første den dokumentaren, men også en del reportasjer da i ettertid, og vi har hatt masse sendinger og det ene med det andre, så er det klart at du kommer jo ganske tett på folket. Ikke bare albanske folket, men også de som står sentralt, sånn som Unni og Kåli og alle de der da. Så etter hvert så ble det jo sånn at Kåli, spesielt Kåli, var opptatt av det at vi må skrive en bok om Unni. Og jeg, som han sa, jeg skjønner ikke at eller hva han sa for noe, at det er bare du som kan skrive den. Og det hadde jo kanskje noe med at jeg da, som sagt, har akkurat dette med skriving og journalistikk som basis av det jeg driver med. Mm. Også at jeg da, som sagt, hadde kanskje en fordel at jeg kjente dem litt da, når vi skulle i gang da. Mm. Men skal vi gå ganske raskt inn i det innslaget, ja. Men du må si litt om det først, ja, vi skal altså, se snart. Meningen med dette innslaget var jo for så vidt at det var laget i fjor, eller i 2022, ja, i forbindelse med at hun hadde vært der i 30 år. Og vi hadde jo et håp om at vi kanskje skulle bli ferdig med boka til, så det ble også en jubileumsbok. Og det kan du godt si at det er, selv om lanseringen kom litt senere da. Så akkurat det innslaget handler kort og godt litt om, om hennes 30 år, litt sånn oppsummering i forhold til det. Og at hun er på, ikke minst på et av de mest sentrale stedene hun var i starten av sin tid der nede. Det er et sted litt nede i byen og et legendarisk hus, som hun rett og slett kalte for slottet. Og det kom til å stå veldig sentralt i hennes tjeneste, og det står også ganske mye om det i boka da. Så det er egentlig der det begynner, den historien da. Ja. Mm. Så du har mulighet for til den der boka her i kveld, men nå skal vi se innslaget, og så kommer vi tilbake til studio her rett etterpå. Jeg er tilbake der det hele startet for 30 år siden. Ja, du, verden, her har det blitt store forandringer. Nå er jeg på vei til det lille huset jeg bodde i helt til å begynne med her. Det er rart å være her nå igjen, for jeg har ikke vært her på mange, mange år. Huset så slik ut den gangen hun kom. Det er et kjært minne. Men det lille huset mitt, det har de revet nå. Og det er jo ikke så rart kanskje, for det var jo mer et fjøs enn det var et hus. Men for meg så var det slottet mitt. Det var mye bønn og annen kristelig aktivitet her. Hun husker hvordan dette stedet ble hennes for en tid. Ja, det var jo veldig merkelig egentlig, for det var veldig vanskelig å få tak i noe sted. Men det hadde en oversetter som var i familie med de som bodde i det store huset over der. Så han gikk dit og spurte om jeg kunne få lov å leie, jeg skal kalle det uthus. Det var et lite hus som hadde blitt brukt til dyr en gang i sin tid. Den første tiden var hard. Albania hadde ikke mer enn så vidt revet seg løs fra et knallhardt kommunistisk regime da den brennende misjonæren fra Norge kom. Om den første tiden i huset bak porten, sier hun. Ja, hva skal jeg si til det? Det var mye kaos, og jeg hadde jo ikke noen anelse om hva jeg egentlig sto i på en måte. Så vet, folk hørte jo om at jeg hadde hjelp, og det stormet jo til stedet her. Og jeg måtte jo bare prøve å takle etter hvert som det skjedde ting. Men hadde ikke Gud vært med meg, så tror jeg ikke jeg hadde vært her mer i det hele tatt, for det var veldig vanskelige tider. Vi skrur tiden et par timer tilbake.
Menigheten Håp for Skåder er midt i sin andre gudstjeneste for dagen. Ved siden av Vår Herre, som alltid er i sentrum, har også Unni Thorsen fått stor plass denne gang. Hun skal hylles etter 30 års tjeneste for de fattige i byen Skåder og områdene rundt. Hun husker tilbake. Men når du da skulle ha en til å oversette for deg som ikke visste hva jeg snakket om? For de kjørte med proksut i kursen, så jeg kjørte en del som forstod folk, in fact. Og jeg ikke forstod hva de sa? Jeg også kjørte en del som forstod folk. Så var det jo ganske spennende, da. Ja, det gikk det greit, som jeg var med 17 dørt da. Det var jo spesielle tider, og selvfølgelig for meg som en guttunge, var det en spesiell opplevelse å komme til henne. Hun holdt møter i den gangen, og vi var sammen der i et lite rom, nesten 40 stykker, husker jeg, og ba og leste Guds ord. Og hun spreiset en del sjokolader og sånne smågodt som jeg var veldig opptatt av, husker jeg, i den tiden. Menighetens unge, de som skal føre stafettpinnen videre en dag, gir Unni synlig oppmerksomhet. Og så ber pastor Koli Poka spesielt for henne. Mannen som bare var en ung gutt da hun kom, men som nå er leder av den menigheten som ble til først 8 år etter Unni Thorsens ankomst. Jeg visste ikke hvor lang tid det skulle ta, men Gud hadde vist meg alt det som skulle skje. Så jeg visste alt sammen, men hvilken tidsplan han hadde, det visste jeg ikke. Om det hadde blitt en menighet uten Unni Thorsens tilstedeværelse, er ikke Koli Poka så sikker på. Nei, det tror jeg i grunn ikke. Og selvfølgelig når jeg sier det, så er ikke det for å begrense Gud, men jeg tror det var nemlig den planen som Herren hadde, som han da klarte å gjennomføre ved å bruke henne, og takket være hennes lydighet, selvfølgelig. Selv om Unni Thorsen enda ikke har fått noen beskjed fra Vår Herre om å trekke inn årene i Albania, går menigheten inn i en ny tid. Eiendom er kjøpt, penger samles på bok, og snart skal det bygges nytt. Om fremtiden, sier hun. Ja, den som visste det. Men jeg regner jo med at vi får dette senteret vårt som vi ønsker oss da, innen den tid. Det er jo det største ønsket vi har. Og det så jeg jo også, at vi skulle få et sted å være. Men det kan jo ikke jeg svare på. Tiden nå er jo veldig spesiell, synes jeg. Og hvor lenge vi får lov til å fortsette, det vet jo ingen. Men jeg tror i hvert fall at vi vil oppleve å se et nytt senter. Gud kan bruke det som ingenting er, pleier Unni Thorsen ofte å si. Hun tenker på seg selv. Hun er elsket i Skåder og er stadig aktiv med sine tjenester ut til de fattige. Det var et flott innslag om Unni. Hun har passert 30 år. Men Unni, vi har ikke, vi har gratulert deg med 30 år i tjeneste. Det har vi gjort fra studio her. Mm-hmm. Men vi har jo ikke gratulert deg med 75-årsdagen. Det er jo bare 2 uker siden. Og Gud velsigne deg i tiden som ligger foran. En spennende tid i Skåder, det tror vi på. Ja, jeg synes jo det. Det er veldig mye som skjer der for tiden nå. Og jeg synes det er veldig fint å kunne være med på det som foregår. Og vi er jo stadig ute, og vi treffer jo på mange mennesker hver eneste dag. Og det kommer nye mennesker til menigheten, og ungdommene ser vi det blir flere og flere av. Og det er jo veldig godt, Anna, og vi ser at både barnemøter og ungdomsmøter fyller seg opp. For det er jo fremtiden. Ja. Så vi håper jo på det, at det skal kunne fortsette å gå videre og bli til en veldig stor menighet etter hvert. Selv om vi ikke tenker på akkurat størrelsen som viktig, så er det godt å ha fotfeste der og ha noen som vi kan stole på, og som vi vet kan stå sammen med oss i alt det som ligger foran. For det er jo ikke bare enkle tider, så vi opplever jo det der også, at det er vanskelig mange ganger å være der. Og for ungdommene så kan det være ekstra tøft, for de lever jo under vanskelige forhold.
på mange måter i livet sitt. De har jo ikke store forutsetninger for å komme videre, egentlig. Så vi er veldig glad for alle de ungdommene som ser at de kan stole på Gud, og som tror at det vil skje noe i livet deres også fordi de følger han. Amen. Ja, det er du som valgte ut det innslaget vi så, Alf Henning. Ja, jeg synes jo det var, ja, det gir jo et lite resumé for så vidt av de 30 årene, kan du si. Og jeg synes det var veldig spennende, det der, særlig den første tida der nede i Albania, da, som, hvor vi var nede ved den muren der, og slottet, som hun kalte det, dette bygget. Fordi at den tida der i starten av 90-tallet i Albania var jo... Jeg tror ikke folk helt kan ane hvordan det var. Fordi at Albania var jo, hva skal jeg si, det mest kommunistiske, hvis vi kan bruke det uttrykket, i hele Europa. Alle hadde jo hørt om Sovjetunionen, og Moldova for eksempel var jo en del av Sovjetunionen, og alt lå jo liksom østover. Og så hadde vi da ett enkelt land i vest som egentlig var verre enn alle andre, og det var Albania. Det var jo lukket og låst. Det står jo en god del om det i boka også. Landet var jo lukket og låst helt siden denne diktatoren overtok makta i 1946, og helt fram til han døde da i 1985. Ja. Tenk på det. Vi skal samtale mer om dette og andre ting. Men nå vil Randi, min kjære kone, synge «Jeg vet intet om i morgen», og så kan du skaffe deg boka som vi skal komme litt mer inn på etter hvert, for her er det mye interessant ting som du heller ikke har hørt Unni har sagt her i studio før. Randi synger. Det var ikke bare Randi Pedersen, men også Randi Filtvedt Johansen. Herlig sang. Og Alf Henning, du har... også hatt en inngående samtale med mor til Kåli, Marie, hvordan hun kunne fortelle om Albania før landet åpnet seg, og så ville jeg gå til Unni etterpå og spørre hvordan hun opplevde det når hun kom dit første gangen. Ja. Nei, altså, hun er jo, moren til Kåli er jo da et sannhetsvitne, for å si det sånn, i og med at hun var barn, som har vært med, kan du si, hele veien da. Og det er klart at det blir jo sånn etter hvert i et samfunn som blir så, hva skal jeg si, lukket og låst, og hvor alle liksom skal høre på myndighetene, og hvis du ikke gjør det, så skjer det. Og på mange måter så blir det en slags, hva skal jeg si, en sannhet da. Og de fortalte jo, hun forteller jo blant annet da, at da Stalin døde i 1952, altså diktatoren i Sovjetunionen, så skulle alle gråte da. Det var liksom innprenta i befolkningen, også blant de unge, ikke sant? Når de kom på skolen og sånn, så skulle alle gråte fordi Stalin var død. Så det er klart at barna var vel kanskje ikke sånn, altså, det blir vel kanskje ikke så preget av frykt etter hvert som kanskje de eldre, fordi at det blir liksom en del av hverdagen, og de blir jo veldig beskyttet av foreldrene og sånne type ting. Men hun forteller jo en god del ting som er veldig interessante, og som speiler en del av den tida som var under Hoxha, som han het, han, diktatoren. Ja. Og Unni, du var der første gang i gang, men det er lenge siden. Ja, altså, jeg var veldig forundret over at de slapp meg inn overalt. For jeg visste jo det at de egentlig ikke fikk lov til å snakke med en utlending en gang. Og jeg forstod etter hvert også at de hadde mye frykt, men de viste ikke meg det. Så den familien til Kåli var jo bare helt fantastisk. De tok veldig godt vare på meg og hjalp meg på alle måter. Både far til Kåli og onklene hans var med meg rundt omkring og snakket med myndigheter og sånn for å legge til rette for arbeidet mitt da.
Så jeg kan jo bare takke for at den familien var den som skulle være sammen med meg gjennom alle de tingene jeg sto i. Hadde jeg ikke fått en så god familie, så tror jeg ikke resultatet hadde blitt så fint som det ble. For vi kom jo inn overalt, i alle slags myndigheter fikk vi innpass på grunn av familien hans. Og vi trengte jo det, for å kunne få lov til å jobbe der, så måtte vi ha det godkjent på forskjellige vis. Og familien hans, de tok jo imot meg alle sammen, og vi hadde møter hjemme hos dem. Og at de turte det, det vet jeg ikke hvor de fikk den styrken ifra. For de fikk jo trøbbel med naboen og sånt nå også etter hvert. De begynte jo å antaste dem, for de trodde at jeg hadde øst utover en hel masse ting, ikke sant? Og da begynner jo sjalusien å dukke opp, og det ble vanskelige tilstander for dem etter hvert. Fordi når du er fattig, så kjenner du på din egen fattigdom og vanskelighet. Du har det vanskelig, og hvordan de andre har det da, det er ikke det du tenker så mye på. Du prøver å skaffe det du trenger, ikke sant, til deg og dine barn. Og når det er så mange som har det vondt og vanskelig på ett sted, så blir det kaos, altså. Så det var jo kaos hele veien til å begynne med. Men allikevel så vil jeg si at det gikk over all forventning for meg. Hadde ikke Gud kalt meg dit, så hadde jeg ikke overlevd. Det er jeg overbevist om. Ja, du sa det nettopp, Unni. Gud kalte deg til Albania. Men når du først kom dit, landa der, hvordan opplevde du veien da til Skoder? Ja, altså vi kom jo kjørende gjennom det tidligere Jugoslavia da. Ja, du kjørte bil, ja. Ja. Og når jeg så liksom at det begynte å nærme seg Albania, så ble det gråere og gråere og tristere, naturen, alt. Når jeg kjørte inn i Albania, så trodde jeg nesten ikke at det var noe liv der. Jeg så ingen trær, jeg så ingen grønne marker, ingen blomster. Liksom det virket helt dødt, mørkt, trist. Øde på mange måter. Akkurat som trærne som var der, de var heller ikke helt med. Og folk hadde jo skåret av en del av tre for å ha til ved mange steder, så det var jo bare noen stumper som sto igjen her og der. Og det var søppel overalt, ikke noe system i noen ting. Men allikevel, når jeg kjørte inn i landet, så hadde jeg en sånn veldig merkelig opplevelse at jeg hørte til der på et vis. Ja. Og Gud hadde jo gitt meg en sånn enorm kjærlighet for det landet og folket som jeg aldri hadde kjent på noen gang før. Så det var jo bare Gud som kunne legge ned en sånn kjærlighet i meg, altså, for den var spesiell. Og jeg kunne jo ingenting om hverken kultur eller land eller språk eller noe. Så for meg så var det en mektig opplevelse å få være med helt fra begynnelsen, liksom. Ja, det er jo sterkt å høre, Alf Henning. Ja, det er klart. Og det er kanskje en ekstra dimensjon i dette, er jo også dette med å være enslig kvinne i den galskapen som var der i starten av 90-tallet, og som etter hvert også førte til kriger og voldshandlinger, og altså våpen av fløt, og det var jo og jeg mener kvinner, unge kvinner, kanskje litt lys i hår, jeg vet ikke hvordan det var da under, men det er klart at det var ikke noe enkelt liv, det kan vi skrive noe på også. De hadde jo ikke sett et så vidt menneske noen gang før, heller. Så det var jo en raritet i seg selv. Så de så jo veldig rart på meg og studerte meg. Og det var jo en som stoppet foran meg og bare sto og så på meg en stund. Fordi han skjønte ikke hva han egentlig så. Det var jo helt annerledes enn det de menneskene var som bodde der. Og de kastet jo sånne små, sånne kinaputtaktige greier mot meg når jeg gikk på veien. Og det var mye rart som skjedde, men likevel så hadde jeg en sånn utrolig fred. Så det var ingenting som skremte meg, egentlig. Du var beskyttet. Ja, det var jeg. Ja. Virkelig. Vi finner jo en del i boka di her, for de som
kjøper den, tilegner seg den nå. Ja. Men hvordan bodde du første stedet? Ja, så til helt å begynne med så bodde jeg hjemme hos familien til Collie, forskjellige onkler og sånn. Men etter hvert så fant jeg ut at jeg måtte ha et sted for meg selv, fordi det var vanskelig å bo så tett innpå mennesker. Alle hadde det jo vanskelig av de også, og jeg kunne jo ikke bare hjelpe de menneskene jeg bodde hos. Så det var litt vanskelig, for de ville at jeg skulle være med å besøke både tanter og onkler og sånn. Og jeg følte at jeg liksom ikke fikk gjort det jeg skulle. Så jeg undersøkte jo da med å finne et sted da, og det var jo et gammelt uthus som det hadde vært dyr i. Det var jo åpent både under og over og ved siden, så det var jo veldig spesielt. Men etter hvert da jeg fikk satt inn tingene mine, og jeg følte at det ble koselig der, og det var godt å være der egentlig. Og det føltes også veldig beskyttet, fordi det var jo høye murer rundt og svært hus som sto foran meg, og ja, det var ingen som kom tett innpå meg med en gang. Så jeg synes det var veldig fint å bo der. Og det var trygt å bo der. Ja, Alf Henning, Herren visste jo om hvordan Unni var satt sammen. Det var ikke noe kravfull misjonær som kom for å forvente det beste, liksom. Neida, det er helt sikkert. Og Unni, det står jo ganske inngående i boka også, at Unni hadde jo et ønske for så vidt å bli misjonær, men hun trodde at det skulle være Brasil. Og etter hvert så ble det jo ikke Brasil. Det ble veldig tydelig at det ble Albania. Hun jobba jo i starten på, sammen med Svein Jonsen og broren hans blant annet, i det som heter Country Gospel. Ikke sant? Og det var jo der det ble enda klarere det at det var Albania som skulle bli stedet. Ja. Så Unni fortalte jo Svein da at jeg skal bli misjonær, og jeg skal til Albania. Og Svein nekta vel i starten. Han sa at nei, det skal du ikke, men etter hvert så var han jo klarere, at det var jo bare å slippe det som da var deres sekretær da. Ja. Mm. Nei, men så bra. Vi skal samtale mer om boka og det Unni og du har stått i da, Unni, i Albania gjennom over 30 år nå. Men vi må over til Svein Lindstedt, fordi da får vi en oppdatering i forhold til, ja, mitt spørsmål til deg, Svein. Hvordan går det med bokbestillinger? Herlig lovsang fra Håp for Skåder her. Og ja, jeg sitter jo da selvfølgelig fortsatt med Unni og Alf Henning her, og Unni, hvorfor skrev du? Hva var intensjonen? Hva kjente du var viktig når det gjelder denne boka? Ja, det var jo veldig mange som hadde spurt meg om jeg skulle skrive bok, og de mente det burde jeg gjøre, og så videre. Så når da Kåli også presset på for å få det til, så tenkte jeg, ja, det er jo viktig kanskje at folk ser at det går an å gjøre noe selv om man ikke kan. Og det håper jeg at skal komme tydelig frem til folk når de leser den boka, at det er muligheter selv om man ikke ser dem. Mm. For når Gud kalte det meg, så var jeg syk, og jeg var blakk, og jeg hadde ingen kunnskap om noe som helst. Men Gud kan bruke det som ingenting er, som vi var inne på. Og det er i hvert fall helt tydelig når det gjelder meg da. Mm. Så jeg kan i grunn ikke se at noen kan ha noen unnskyldning for ikke å gjøre det som Gud kaller dem til. For når han kunne bruke det vraket som jeg egentlig var, da er det håp for alle. Og det tror jeg kommer frem også i boka, at de kan forstå det, at det kommer ikke an på deg og meg hva vi kan. Nei. For det er Gud som kan. Og det er han som gjør det. Han bare bruker deg til å komme frem til folk og gjøre hans vilje. Så det var mange ganger jeg fikk rett og slett i munnen det jeg skulle si til folk. Jeg kunne det ikke egentlig jeg. Så jeg underviste både meg selv og de jeg snakket med. Og det var også en merkelig opplevelse. Men da så jeg jo det at det skjer det som står i Guds ord. For der står det at han skal fylle vår munn. Men vi må bare åpne den.
Og sånn var det faktisk, mange ganger. Og i alle de andre situasjonene jeg sto i, så var det Gud som gjorde det. Og det står det også forklart en del om i boka, hvor mange situasjoner jeg var i, som jeg ikke kunne gjøre noe med, egentlig. Amen. Og da er det slik, Unni Alf Henning, at vi har med oss Kåli Puka direkte fra Albania og Skåder. Stemmer det, Kåli? Hei, hei Arne. Hei, hei. Ja, her har vi Unni da, i studio, og det handler jo om boka hennes. Og hva vil du si om denne dama som sitter her? Ja, nå stiller du et vanskelig spørsmål. Det er jo så mye som jeg selvfølgelig personlig har å si om Unni. Hun har jo betydd veldig mye for meg og mitt eget liv og min familie. Og selvfølgelig den tjenesten som jeg har fått lov å gjennomføre sammen med Unni ved siden av meg. Men det er jo så mange ting at når man tenker på det, så er det akkurat som en film. Og ofte så finnes det en del episoder som man glemmer, ikke sant, innimellom. Men det har vært en fantastisk reise så langt å tjene Herren sammen med Unni, Arne. Mm. Og jeg må jo si det at alle oss her nede i Albania er virkelig takknemlig til Gud for den gaven som han har gitt oss. For Unni har virkelig vært en gave til oss og til dette landet. Og så klart, akkurat sånn som alle ting i Guds rike, vi vet ikke endelig effektene av hennes lydighet. Det vil vi se bare en dag i himmelen, når det gjelder både Unni og alle oss. Men jeg vet i hvert fall at jeg kan si med trygghet så langt at det har vært til en enorm velsignelse. Og vi bare ber om at Gud skal det såkornet som hun har sådd inn i dette landet i trofasthet uten å ha noen ting, og har lagt ned sitt liv og sitt hjerte, at Herren skal gjøre det til virkelig et stort tre for Guds rike, hvor det skal høstes inn mange sjeler på himmelen. Amen. Ja, Unni, hun har nettopp vært litt inne på, Kåli, hvorfor hun ønsket å være forfatter av denne boka. Det er jo Unnis liv det handler om. Men du var også en pådriver her, Kåli. Fortell. Ja, du skjønner det at det er ikke det at Unni ikke ville det, men jeg tror at hvis jeg kjenner henne godt, da, så er hun en menneske som ikke liker å få mye fokus på seg, og hun er ikke opptatt av å få skryt eller å vise seg. Og jeg tror hun på en måte led dette litt, at nei, det er ikke sant, jeg føler meg ikke. Så jeg prøvde å snakke henne til det formålet som jeg tror er selvfølgelig det viktigste, og det er at denne boka skal være til en inspirasjon, til en oppmuntring til så mange mennesker, for Gud kaller på mennesker. Han trenger oss. Vi må aldri glemme at høsten er stor, men det finnes få arbeidere. Mm. Og tenk om denne boka kunne inspirere mange flere arbeidere inn i Guds rike, for at de skal være med og bidra og gjøre det de kan. Og det er jo for meg personlig, hver gang jeg tenker på det, hver gang jeg har vært gjennom store vanskeligheter i livet mitt, hvor jeg har tenkt ofte, nei, nå gir jeg opp, nå orker jeg ikke mer, så har jo selvfølgelig Unni vært et forbilde for meg. Og jeg har tenkt mange ganger på henne, hvordan hun forlot Norge, og alt hun hadde der, familien sin og alt, og var syk og kunne ikke stole på noen som helst, kunne ikke stole på seg selv engang, og bare reiste og var lydig til Herren, og hva Gud har fått til gjennom nettopp denne
enkle lydighetsgjerningen, ikke sant? For det er ofte en enkelt steg å ta, men selvfølgelig som har et stort kostnad. Men vi må være villige til å ta det steget. Ja. Men Kåli, Unni har vært litt inne på det her, Alf Henning også. Får vi snakke litt om det kapitlet til din mor her, hvordan hun opplevde Albania under, som en ateistisk stat, da. Og, ja. Men du har jo også en bakgrunn her, en liten gutt var du. Men kan du si litt om det? Ja, det er jo klart. Boka fører jo, altså bringer også en del innsikt på Albanias selvfølgelig tilstand før Unni kom, og de, kan man si, behovene og utfordringene som det albanske folket møtte når landet åpnet opp. Så det er jo selvfølgelig også sånn sett en veldig interessant bok å lese når det gjelder at man får en nærmere innsikt på hvordan folk så sitt land herfra, hva de gikk gjennom og hvordan de opplevde Unni. Jeg husker jo som liten gutt at de voksne snakket om at hun var en spion sendt ut av UDI, ikke sant? Og det kunne jo vært mange andre ting som de fant på å si. Og det er klart, sånn vil det alltid være. Det er jo noen som ikke kan forstå Guds kjærlighet. Det er noen som ikke kan forstå hvordan Gud opererer. Fordi de er såpass langt unna Herren at det er bare så fjernt for dem. Men det var også for meg spesielt å lese og høre hvordan min mor da på en måte vitnet i den boka om hvordan hun opplevde Unni og hvordan hun så henne. Og hennes generasjon, for selvfølgelig, hun var jo en voksen, moden dame. Jeg hadde min perspektiv som en guttunge, men henne hadde en helt annen perspektiv av Unni og hennes innsats i Albania. Og det er veldig stort, det rører mitt hjerte å se hvordan Herren har brukt Unni, og han har rørt ved menneskenes hjerter, både eldre og små og gamle og unge. Og det er fantastisk. Det er virkelig fantastisk, Arne. Ja. Og Kåli, til slutt, det er jo klart at i den grad folk kjøper denne boka, så er jo det med på å være med å bringe midler også tilbake til Albania. Ja, og det er jo vi selvfølgelig veldig takknemlige for. Det er alltid en stor velsignelse. Og jeg tror, som sagt, som jeg sa tidligere, Unni har alltid vært en gave til oss, og hun er også en gave til oss gjennom denne boka. Og det er jeg så takknemlig for. Det må jeg bare si offentlig overfor alle, sånn at jeg har takket henne privat mange ganger, men det er ingen feil å takke henne også offentlig, og samtidig Alf Henning også, som sitter her og har gjort en fantastisk innsats med denne boka. Jeg vet at han har vært veldig tålmodig og veldig hjelpsom, for det er klart, det er jo ikke lett å få frem sånne livshistorier, vet du. Det er jo så mange ting, det er så mange detaljer. Og ofte så handler det om at man skal bringe inn det riktige perspektivet av de forskjellige opplevelsene, og så skal man være trofast til de historiske hendelsene og så videre. Så jeg er virkelig veldig fornøyd og veldig takknemlig. Og jeg takker alle også som står med oss, Arne, fra Visjon Norges-familien. Det er så enormt, og takk for at de også er med å kjøpe da denne boka og velsigner Albania og velsigner andre mennesker som er med og leser denne boka. Amen. Det var en flott avslutning der, Kåli, fra deg. Gud velsigne deg og Ester og hele familien. Og takk for takk at du... Takk skal du ha, Arne, og takk til deg også og alle i Visjon Norge, ja, for alt dere gjør for Albania og oss. Gud velsigne dere også. Tusen takk. Takk skal du ha. Ja,
det var Kåli. Det var jo veldig fint å høre han også, Alf Henning. Ja, ja det, veldig, det var veldig bra det at Kåli kommer inn. Han er jo den som har levd tettest på Unni gjennom alle disse årene og vært med på hele utviklingen. Mm. Og hvordan han da også etter hvert ble pastor. Det også er jo en spesiell, hva skal jeg si, del av hele den boka og hele historien. Mm. Hvordan han en dag som en ung mann kom og sa til Unni at «Jeg tror Herren har kalt meg», og Unni sa at «Det har jeg visst lenge». Ja, tenk på det. Ja, det er mye vi kan snakke om her, og vi skal inn på flere områder vi. Men nå skal vi se på et innslag her. Kan du si litt om det, Alf Henning? En vanlig dag for Unni og Exulio? Nei, altså jeg tenkte det, vi skulle vel først se på det der innslaget om denne dama som var utsatt for vold. Og hvor, ja, ferdig sonet, ja. Den ja. Ligger her den nå. Du vil ha den først. Ja, for jeg synes at det er litt sånn viktig å, kanskje, å fortelle litt om det Unni veldig ofte er borte. Altså, det er mange fattige mennesker, men det er jo ikke slik at alle fattige, hva skal jeg si, mennesker har behov for bare mat og matposer som man liksom bærer inn og så. Men det finnes jo en del relasjoner da, mellom kvinner og menn som er veldig brutale og veldig, og som også er en del av fattigdommen. Ja. Altså hvordan mannfolk uten jobb prøver å døyve det hele i alkoholen, og alkoholen fører igjen til voldelige hendelser. Og blir volda for ille, så havner de jo i fengsel. Men på et eller annet tidspunkt så kommer de ut igjen. Og da finnes det egentlig ikke noe nett i forhold til hvordan livet videre blir. Nei. Så dette handler egentlig om en dame som er livredd for når mannen skal komme ut av fengselet. Og dette er en del, det er mange eksempler som er lik dette vi nå skal se. La oss se innslaget. Bare et steinkast fra sentrum av Skåder er asfalt byttet ut med dårlig grusvei. Vi kjører gjennom et område beryktet for kriminalitet og narkotikasalg. Midt i et boligområde har denne betongklossen funnet sin plass. Det er et dårlig hjem der det nødvendigste mangler, som vann og kokemuligheter. Men det skjuler seg mer innenfor veggene. Lite vet Melissa på 2 år hva som foregår rundt henne. Skjønt, hun merker det nok når redselen synes i mammas øyne. For Flora Kraja lever, som så mange andre kvinner i Albania, i konstant frykt for en voldelig og alkoholisert mann. Han er akkurat sluppet ut av fengsel etter 10 måneder. Han sonet en dom for vold mot Flora. Nå skal han visstnok være i nabolandet Montenegro for å jobbe. Men Flora vet ikke sikkert. Plutselig kan han stå på dørstokken. Frykten står å lese i hele hennes ansikt. Flora er 47 år gammel, men ser minst 10 år eldre ut. Hun gifte seg for 7 år siden og ble lovet gull og grønne skoger, og var godtroende. Men vold, fyll og elendighet startet straks de var innenfor dette dårlige huset som han eier. Flora mistet også et barn på grunn av alle slag hun ble påført fra ektemannen. Gjentatte ganger anmeldte hun forholdet til politiet. Til slutt responderte de. Han fikk 10 måneder bak lås og slå. Men hva hjelper det når myndighetene så lukker hele saken? Flora har ingen fluktrute. Hun ligger ventende hver natt på at det plutselig banker på døren. Hva om han vil ha hevn for at hun fikk han i fengsel?
Hun får 850 kroner i måneden fra kommunen i sosial stønad. Ikke noe annet. Pengene står på konto. Hun våger ikke å ha kontanter i huset om mannen skulle dukke opp. Hun har bare såpass at hun får kjøpt melk til seg og lille Melissa. Noen av naboene bidrar med litt hjelp, men ikke mye. Det eneste som er lett tilgjengelig her er druer og litt grønnsaker fra egen hage. Det er ikke vann i huset. Flora samler regnvann i store dunker. Det er også hennes drikkevann. Hverken vaskemaskin eller kjøleskap er i orden, og kokemulighetene utføres på det som kan se ut som vaskerommet. Veggene er svært dårlige, det samme er taket. Hus og det aller nødvendigste, inventar, trenger en oppgradering. Det akter Håp for Skåder, den evangeliske menigheten inne i byen, å gjøre noe med. Og Unni Thorsen forteller at de snart vil starte med å få innlagt vann. Tilfellet til Flora Kraja og lille Melissa er akkurat kommet i hendene på menigheten. Det var en advokat som tok kontakt. Hun visste at Flora trengte hjelp. Riktignok har hun fått bestilt et lass med dårlig ved for vinteren, men hun aner ikke hvordan hun skal få betalt denne stabelen. Flora lever i frykt. Til å begynne med vil hun ikke la oss filme henne og høre historien. For tenk om, hva skjer om han får vite det? Her er hun uten særlig penger og med mangel på det meste. Det siste mannen sa da han ble buret inne var dette: når jeg kommer ut skal jeg drepe deg. Flora vet at ny terrorisering vil føre til ny arrestasjon. Da blir straffen langt hardere enn 10 måneder, som tilfellet var nå. Det er en fattig trøst for en kvinne med angst døgnet rundt. Ja, det var et sterkt innslag. Og Unni, det er flere ting vi kunne spørre deg om og snakke med deg om her etter dette innslaget. Det er ikke bare å forkynne evangeliet, liksom. Det er mange utfordringer. Og her er det en kvinne. Mange er sikkert opptatt av hvordan gikk det med henne. Ja, det er jo mange sånne situasjoner jeg kommer innom når jeg er på husbesøk. Og når jeg traff henne da første gang, så jeg jo hvor redd hun var, og hvor vanskelig det var for henne å få tillit. Så jeg måtte bruke mye tid på henne for å også roe henne ned og prate med henne, og så ba vi sammen til slutt. Og det har jo blitt bedre og bedre med henne egentlig, og vi har vært der med alt det vi har kunnet hjelpe til med, da, som vaskemaskin og kjøleskap og vedkomfyr og alle sånne ting. Men mannen kom jo ut igjen, og han oppsøkte henne jo, og han fortsatte på samme viset. Så sist jeg var der, så hadde han forsvunnet, men hvor han da var hen og hva som har skjedd, det har ikke jeg da helt oversikt over nå. Nei. Men hvis dette her fortsetter, så kan hun jo også få en dom som gjør at han ikke får lov til å oppsøke dem mer. Så jeg tror det er der situasjonen står akkurat nå. Men det finner jeg ut av når jeg kommer ned igjen, da, for nå har jeg vært borte en stund. Og jeg var jo ikke så lenge der nede fra, ja, det var i slutten av september og så til nå. Så. Ja. Så jeg har ikke fått med meg alle oppdateringer, kan du si. Men hun har begynt å gå i menigheten hos oss, og det er jeg veldig glad for da får hun hele tiden kjærlighet fra de menneskene som er der, og omsorg. Og det er noe av det viktigste hun kan få, tror jeg nå. Ja. Det var jo fint å høre, Alf Henning, at hun har begynt, du som har lagd innslaget her, ja, da, det var, begynt i menigheten.
veldig fint, og det er jo flere som av noe i det samme gata da, som kommer til menigheten hvis ikke er for langt. Men jeg må også si det i forhold til disse tingene, for dette handler jo ikke bare om å liksom ta hånd om de fattige, men det handler jo veldig mye om bønn, det å lytte, det å drive med sjelesorg. Altså alle disse tingene er jo et, hva skal jeg si, flere elementer som du må ha som misjonær da. Og i boka så står det også om Julio, som da er Unis nærmeste medarbeider ute i felten. Og noe av det han virkelig har lagt merke til med Unni når de er ute, det er jo hennes evne til å be og skape ro i en situasjon. Hvordan folk liksom kommer ned og liksom senker skuldrene. Så det er jo et interessant poeng, for å si det sånn. Så fint. Vi må over til Svein på callsenteret, for nå tror vi at det har begynt å bli fart i boka til Unni, Svein. Herlig sang her. Men nå tror jeg vi har med oss på videosamtale Svein Jonsen. Der er du, Svein. Velkommen rett inn i studio her. Fint å se deg. Og ja, vi har Unni som sitter her. Og det er jo boka hennes, Kalle, det handler om. Du har kjent henne lenge. Hva vil du si? Har vi ikke lyd? Nei, vi har ikke lyd. Vi må gjøre noe med den lyden. Ja, vi skal vente litt. Det hadde jo vært fint å fått Svein. Ja, ja, Svein har jo vært lenge, og Kåre da, inn i livet ditt lenge før du tok veien til Albania, Unni? Ja, det var jo de som gjorde det litt lettere for meg, så jeg kunne bli frelst, faktisk. Ja, når jeg fikk se hvor avslappet forhold de hadde til det å gå med Gud, og kunne le og ha det moro sammen, og fleipe og synge og spille og jodle, ikke minst. Det gjorde noe med meg. Da ble jeg veldig nysgjerrig. Så hadde det ikke vært for de gutta der, så hadde det nok kanskje tatt veldig lang tid før jeg hadde funnet helt fram til å ta imot Jesus som min Herre og Frelser. Jeg trodde jo hele tiden, og jeg ba hele tiden, men jeg visste jo ikke egentlig hvem eller hva jeg trodde på og ba til. Så akkurat det med den, ja, hva skal jeg si, stilen deres gjorde at jeg kunne slappe av, og bare høre og ta imot, for jeg var vant til det vanlige kirkelivet, og der er det jo ikke mulig å gjøre sånne ting. Der skulle man sitte snill opp igjen og rolig og gå ut igjen. Så der lærte jeg veldig mye egentlig gjennom dem. Ja, og du var jo med i arbeidet. Du var sekretær, kan du si litt om den oppgaven? Ja, du vet, det var jo ikke stort jeg klarte å gjøre egentlig. Så den første dagen jeg kom dit ned, så var det bare å åpne døra og så si morgenen igjen. At jeg hadde tatt trikken ned til byen da. Det hadde jeg ikke gjort på mange, mange år. Jeg hadde ikke klart det. Så neste dag så kom jeg igjen, og de ba for meg. For hver gang så ble det da lengre og lengre opphold der. Og jeg hjalp dem så godt jeg kunne da på kontoret og ellers sånne andre ting som de hadde behov for hjelp til. Og det var veldig givende tid for meg. Hver gang jeg gikk ned til møtelokalet der, så gikk jeg og sang og ba hele veien. Så kom jeg frem, og da var det en times bønn før vi begynte arbeidet. Veldig godt å være sammen med dem og de som jobbet der. Ja. For Unni, du var litt inne på det nå, helsa di, for du var jo preget av sterk migrene. Ja, fra jeg var 15 år så begynte jeg med migrene, og den ble bare verre og verre. Og så fikk jeg muskelproblemer, altså jeg hadde jo mine første behandlinger da jeg var 19. Og det bare la på seg det ene etter det andre, og så fikk jeg bekreftet at jeg hadde fibromyalgi, og
Det var, og når alt dette her slo seg sammen, så var det så voldsomme smerter at jeg orket ikke leve med det. Jeg klarte ikke å leve med det. Men jeg kunne jo ikke rømme fra min egen kropp, liksom. Nei. Så jeg skjønte ikke hva jeg skulle gjøre for å komme videre. Og legen sa jeg måtte bare lære meg til å leve med det, liksom. Ja. Og den ene sa til meg at jeg måtte lære meg å bli voksen. Så det var ikke noe håp for meg, liksom, noe sted. Og dette kommer du inn på i denne boka. Veldig interessant ved tanke på at du gikk denne veien med så store helseproblemer som du hadde. Men jeg tror vi skal få Svein Johnsen på musikal. Altså, vi skal få høre han musikk. Så kan du ringe inn, stille boka eller SMS-tjenesten. Så det var Svein Johnsen. Men nå har vi ikke Svein bare på musikk her, for nå tror vi har han direkte ifra Skien. Stemmer det, Svein? Der er han. Der er han. Så flott, altså. Velkommen inn i studio her i kveld. Takk skal du ha. Og her sitter vi med meg som du kjenner godt for lang tid tilbake. Og det er jo boka til Unni vi løfter fram her. Og hva vil du si om denne dama som sitter her? Det er bare én ting å si, og det er at hun er unik. Unni er spesiell. Og noen maken har vi ikke enda sett eller vært i lag med, så jeg er veldig stolt av Unni og det hun har stått for i Albania. Og så er hun kjempeflott dame å være i lag med, vet du. Så nei, foreldrene var kjekke, men henne har virkelig fullført på mange områder som mange andre har hoppet av lassen. Ja, for Svein, du kjente jo foreldrene til Unni også, du. Ja, ja. Ja, det var så heldig. I mange år hadde vi kontakt. I mange, mange år. Og det var så kjekt. Foreldrene kom med kaker og forskjellige ting da, vet du, til da vi skulle ha en kontrigospel, eller vi skulle ha et møte, så kom de med kaker og greier. For vi hadde alltid litt sånn snacks underveis. Og da var de der, vet du, hadde baka. Ja. Svein, det er jo omtalt i denne boka, de utfordringer Unni selv forteller her om helsa si, om migrene og alt, og var i denne fasen også som du ble kjent med henne? Hun var skrekkelig dårlig, egentlig. Mm. Hun var såpass ille at du ville ikke spurt henne om hun kunne jobbe. Det var ikke en normal tankegang. Så lenge hun i hvert fall både uttalte seg og beveget seg på den måten hun gjorde. Men vi fikk jo til slutt opp på kontoret, og så begynte vi å legge hendene på hver dag. Og etter hvert så kvikna dama til, og skritt for skritt, dag for dag, så var hun med i arbeidsoppgaver. Og vi ble så avhengig av henne at den dagen hun kom og sa hun skulle til Albania, da fikk jeg helt sjokk. Eller jeg fikk litt hetta, fordi vi var allerede blitt så glad i henne, det var vi jo. Men vi var ganske avhengige, fordi at hun var den høyre handa som hadde tak i avtalen vår utad til verden. Ja. Ja, Svein, du har jo også vært i Albania og sett det arbeidet på nært hold, som også omtales i denne boka til Unni her, Kalle, som den heter. Og hva møtte deg når du kom og var der nede? Det var jo ikke noe du kan sammenligne med her i Norge, liksom. Og de der henne bor. Altså, i dag er det litt bedre, kanskje. Men det var ikke bra. Lite mat må du huske på at hun har hatt gjennom årene. Også den lille trykken hun har hatt har hun gitt bort. Og på toppen av det hele så har hun jobbet. Og så har noen prøvd å ta livet av henne, for hun tilhørte jo ikke stedet, ikke sant? Så det har vært mange slags type spenninger og mange slags rare ting som kan ha skjedd. Og dersom det senteret eventuelt skal bygges etter hvert, det blir veldig spennende, fordi at rundt der så finnes det veldig mange muslimer, det er en ting. Men det andre er at det ligger jo
fantastisk te egentlig, men det er litt på utsida selve det fineste strøket. Ja, men Svein, denne boka, det er jo også det er et viktig prosjekt. Det er jo viktig å få denne ut. Den er jo evangeliserende og misjonerende. Og, men det er jo også en bok som gjør at Unni kan få midler til det nettopp hun står i, for denne boka har hun satsa på. Ja, så er det noen som trenger, og jeg ønsker å si hva jeg er med og støtt, så er det Unni. Hun trenger å få boka ut, men folk trenger også å få lese hva som står der. Så det er to sider ved en sak. Det ene er at Unni trenger kroner og øre, men det andre er faktisk det at folk trenger å få lest boka, for den inneholder det som ikke er normalt i gåsøgne. Alle under, mange under, og tegn som Gud har gitt underveis. Man kan lære, når man har et misjonskall, så kan man lære veldig mye av den boka. Så jeg ville hatt kjøpt det som julegaver, og så ville jeg spredt det ut til familiene rundt omkring. Det hadde vært det aller beste, for det er mange som går med sånne små kalliser, og så vil det her være med på tenne dette her. Ja, så fint. Men Svein, mens vi har deg på, du har jo vært programleder her, og du vil komme på TV-skjermen lenger frem, og du, men nå har du den store Visjon Norge-familien foran deg. Har du en hilsen du vil gi til seerne? Ja, det er klart. Først vil jeg gi til Unni som sitter til seerne der. Kjempefint å se henne igjen på skjermen. Og at hun igjen kan tråkke til og holde ut på denne måten her. Og så vil jeg si til Visjonen, gjengen som vi virkelig har, som har velsignet oss gjennom så mange år. Jeg har møtt mange av dere, men det er massevis av tusen jeg ikke har møtt. Jeg må bare si at dere har virkelig stått med oss, og jeg har lyst til å takke dere alle for alt dere har støttet opp om Visjon Norge, men også være en bønn som har steget opp for mitt velkomne, vår familie, ungene våre. Det er liksom sånn at vi hører i lag, for vi har vært så mye sammen på en eller annen måte, enten gjennom TV-programmer, eller vi har møttes ute på ulike arenaer som møter eller samlinger for Visjon Norge. Ja, Svein, du har betydd mye gjennom mange år her på TV Visjon Norge, det er helt sikkert, og du vil bli å se her også i fremtiden i en eller annen form. Men Svein, takk for at du ville være med oss, og Gud velsigne deg og Inger og hele deres hus. Takk skal du ha. Tusen takk. Bare hyggelig. Og nå, Eva og Lilly synger Alt ble nytt. Da er vi tilbake her, vet du, og da har vi altså gjort det sånn i kveld at vi har lagt det rette slik at de aller fleste kan skaffe seg denne boka. Og ellers så sitter jeg jo da fortsatt med Alf Henning Frestad her også, sammen med Unni. Alf Henning, hvordan har du bygd opp denne boka, for å si det sånn? Ja, det hele startet jo i august i fjor, hvor når jeg fikk oppdraget og sa ja til det, så måtte vi legge en plan rent praktisk for hvordan vi skulle gjøre dette. Og da var det sånn at jeg flytta inn i nabohuset til Unni på Nøtterøy. Der nede så det var ganske bra vær, var det ikke det? Så vi kunne sitte på terrassen og skrive, husker jeg. For hele greia var bygd opp sånn at jeg skrev mens hun snakka. Og gjennom året så har jeg liksom lært meg det der å skrive fort på maskin da. Var først maskin, og så nå er det jo da nå er det jo litt finere tastatur. Så vi skrev ned egentlig alt hun huska, tok det kronologisk. Vi hadde en viss formening om hvordan vi skulle liksom gå fram i forhold til barndom, oppvekst. Altså vi dro gjennom hele, hva skal jeg si, spektret da. Og så er det klart at i bakkant av det igjen, så er det jo
mye du må da starte på nytt igjen. Du må renvaske, eller hva skal jeg si, du må også vaske, som det kalles da, språket. Og det er jo en lang prosess da. Men det er klart at dette var ikke noe sånn mikrofon og snakk inn i mikrofonen og så samler vi alt på et bånd eller noen sånne ting. Vi tok det rett og slett sånn at hun snakket, så skrev jeg mens hun snakket. Det var egentlig starten. Og jeg var da der nede på Nøtterøy i 3 uker. Avbrutt av... Altså, jeg var pendler i 3 uker da. Jeg dro hjem på helgen. Og så har det jo vært noen ganger etterpå da. Altså, Unni har jo et eldre hus nede på... hva heter den der? Nå har jeg glemt det. Føynland, ja. Rett utenfor Tønsberg, ikke sant? Eller mot Nøtterøy. Ja, vi har noen bilder der. Det tilhører Nøtterøy, ja. Jo, vi har et bilde. Der har vi jo hele... Hver sommer så er jo hele familien til Kåli og Estra. Der er vi mor og tante og Unni og begge unga til Kåli og Ester. Og det huset som ligger da til høyre der... Det var min bopel under de 3 ukene, og hovedhuset ligger da til venstre. Jeg tror også vi har et nærbilde av, som under, jeg vet ikke egentlig, der har vi inngangsdøra til mitt lille, ja det var ikke så lite forresten. Krypin, det er jo ikke stort da. Neida, men det gikk fint. Det er sånn forfattere lever i dag. Ikke sånn sparsommelig. Ja da. Nei, altså det er jo en sånn prosess. Jeg har jo skrevet en bok før på samme måte, slik at det var jo boka til Jan Hanvold for øvrig, siste boka hans, og den, eller nest siste boka hans, og da bygget vi den opp på samme måten, kan du si da. Så det er liksom min måte å gjøre det på. Det kan sikkert være andre som gjør det annerledes da. Mm. Men min oppgave i dette er jo da at hele boka er jo fortalt i jeg-form, altså det er jo Unni som forteller. Men er da, hva skal jeg si, forfattet av undertegnede. Mm. Mm. Ja, det er jo litt av en greie å jobbe gjennom til et ferdig produkt, Alf Henning? Ja, da, det er klart at det er... altså, hvis du skal... Jeg mener jo at bøker... du har jo hørt historien til Unni egentlig mange ganger, da. Men det som jeg mente var veldig viktig når vi startet med dette, var jo det å komme fram en del detaljer som man kanskje ikke har hørt tidligere. Og det å være litt grundig på en del ting som du kanskje har... vært litt overfladisk med, det var veldig viktig. Så selve barndommen, for eksempel, til Unni, hele hennes oppvekst oppe på Ekeberg, rett overfor Ekebergsletta, hvor det hele startet, der er det ganske detaljert, da, kan du si. Og det er jo et langt innledningskapittel. Og så flyttet det jo videre etter hvert opp til Frogner, på andre siden av Oslo. Og det er også via ganske stor oppmerksomhet til det da, før ja. Vi liksom beveger oss på selve kall og, ja. Ja. Men vi skal tilbake til Skåder og en vanlig dag eller oppgave for den dagen som ligger foran Unni og Alf Henning. Dagens oppgave, det var å skaffe dem en leilighet. Ja, altså det som jeg synes er litt interessant, det er jo dette med, som jeg nevnte kanskje innledningsvis her også, jeg vet ikke om jeg var borte i det, men jeg har sagt det før, det er jo dette at de der nede har jo fått en veldig innpass i det, altså i det politiske, eller altså i den generelle samfunnet der nede. Altså alle vet hvem Håp for Skåder er og hva de driver med. Kommunen. Ja, kommunen. Og da er det sånn at kommunen svært ofte tar kontakt med dem for å få hjelp til å gjøre oppgavene. Og det er klart at denne historien her er en sånn type historie hvor du liksom følger Unni og Julio, som er hennes nære medarbeider, på en helt vanlig dag på mange måter da, i arbeidet deres. Mm. Skal vi se dette innslaget, Unni, før du kommenterer det? Ja. Ja. Hverdagen til menigheten Håp for Skåder er mangfoldig.
I dag skal det handle om å skaffe leilighet til en fattig familie på 5. Hvordan det går, skal du snart få greie på. Men vi starter med en tur utenfor byen, til en landsby nær grensen til Montenegro. Og det skjer i samarbeid med kommunens representant, Edona. Som så ofte blir Håp for Skåder spurt om å hjelpe myndighetene med det enorme behovet for hjelp til fattige. Vel fremme møter vi Juste på 35 og hennes mann Arben på 39 år. De har 3 barn på 14, 12 og 4 år. Familien på 5 ble kastet ut fra stedet de bodde etter en langvarig krangel med eieren, en svoger av Juste. Og så havnet de her hos et annet familiemedlem som åpnet døra. De har bodd her en uke. Juste har nerveproblemer og klarer ikke en slik tilværelse over lang tid. Og mannen får ikke jobb. Broren til Juste eier dette stedet, og med de nyankomne er det nå totalt 11 personer på et ganske begrenset område. Håp for Skåder lover å bistå med leilighet, men kan ikke love noe sikkert. Kommunens bønn til menigheten er å hjelpe denne familien frem til januar. Da har myndighetene friske penger til å betale 1200 kroner i måneden. Unni Thorsen tror månedsprisen blir høyere. Edona fra kommunen har i Skåder by ansvar for et område med 70 familier som sliter med å få hverdagen til å gå rundt. Byen er delt inn i totalt 5 områder, der mennesker med spesielle behov overvåkes av myndighetene. I tillegg kommer alle landsbyene rundt omkring. Unni Thorsen fra Håp for Skåder tar en telefon til Norge. Til en partner som kan tenke seg å bidra akkurat til dette prosjektet. Og får ja. Takk for det. Nei, for jeg vet jo du har sagt det, men likevel så vil jeg informere hva vi gjør, vet du. Når Edona går tilbake til sitt kommunale kontor, er menighetens plan klar. Eiendomsmegleren er neste stopp. Unni og Julio har vært her før. Priser og muligheter diskuteres. Og jo, det finnes en mulighet bare et par kilometer herfra. Megleren har 2 leiligheter som kan være aktuelle i en nybygget boligblokk. De 2 leilighetene ligger i 5. etasje. Unni og Julio vises rundt. De lander på den minste av de 2 leilighetene, men den mangler kjøkkeninnredning. Megleren lover å fikse nettopp det, mot at Håp for Skåder binder seg til husleie for et halvt år. Unni Thorsen påpeker at det sikkert må betales ekstra for vedlikehold av heisen. Det pleier å være slik. Unni kjenner spillet etter 30 år i denne byen. Juste, Arben og de 3 barna kan neppe få et bedre sted i sin nåværende situasjon. For utenfor blokken er matbutikken rett ved, og skolen. Nok en gang er et samarbeid mellom kommunen og menigheten ført til et lykkelig utfall. Eller kanskje ikke. Familien må til syvende og sist si ja eller nei til tilbudet. Og akkurat den avgjørelsen tilhører morgendagens arbeid. Neste kapittel om hjelpearbeidet i Skåder. Ja, Unni, hva vil du si til dagens oppdrag og det du står i forhold til disse tingene?
Ja, det skjer jo fra tid til annen akkurat det samme som der. Og denne familien, den har jo fått leilighet etter hvert, da, men det ble ikke akkurat den som vi så her. Og den kona har blitt mye bedre, roligere, og vi har bedt for henne flere ganger. Og de har begynt å gå i menigheten. Og du vet, når de får et fellesskap å gå til, så får de høre Guds ord, og de får være sammen med trosfrender, og det hjelper veldig mye. Så de har fått et mye bedre liv. Ungene slapper av og har det godt. Så i den familien så har det skjedd veldig mye. Men de pengene som de i kommunen skal betale ut, det er jo ikke halvparten engang av det det egentlig koster. Og nå er jo snart det året omme, så vi håper jo at de skal kunne bli i stand til å jobbe begge to. Mannen har fått seg en liten jobb da, men den er ikke fast, så det er litt usikkert enda. Så vi må jo fortsette da å hjelpe så langt vi kan. Nå får vi jo så lite igjen for krona vår også, at alltingen har jo blitt halvparten. Det er helt halvert det vi får vekslet inn. Mm. Og samtidig så er det blitt dobbelt så dyrt å kjøpe der nede. Så pengene våre blir ikke sånn som de var før. De varer ikke så lenge, faktisk. Nei. Men det er jo veldig fint med den store Visjon Norge-familien inni, og det store hjertet de har for Albania også. Ja, hadde det ikke vært for dem, så hadde vi jo ikke fått gjort noe særlig der nede, for å være helt ærlig. Det skal mye penger til, og det hadde ikke vi klart uten all den støtten vi har fått. Så det er vi veldig takknemlige for. Ja. Det er det som faktisk driver dette videre. Ja. Alf Henning, sluttord fra deg. Nei, altså, sluttord. Det som er imponerende er jo at Unni har passert 75, men har enda ikke fått noe beskjed fra vår Herre om å dra inn årene. Amen. Hun kommer til å gå videre så sterk som hun er, og det synes jeg er imponerende. Ja. Så jeg håper at folk får mye ut av den boka, og som vi har gjentatt flere ganger nå, jeg tror at den også kan være et eksempel for andre til å gå på kallet. For jeg tror det er veldig mange som får misjonærkall, ja, men som kanskje ikke tar det, for å si det på den måten. Unni trodde hun skulle et helt annet sted, og så ender hun opp i et land som hun ikke visste i utgangspunktet hvor lå hen, hadde ingen peiling. Og sånn tror jeg det er med en god del andre mennesker også. De får en innskytelse av at dit skal de, men tør jeg det, eller hvor er det? Så stopper det der. Ja, vi har så lett for å begynne å tenke at jeg er for gammel, eller jeg er for syk, eller jeg kan ikke, og så har jeg jobb og barn og alt mulig. Ja. Fordi det er en som ikke ønsker at vi skal gjøre det som Gud kaller oss til. Mm. Mm. Og derfor så er det så viktig å høre på Herren og gjøre det han sier, for han vet hva han snakker om, og han vet hvilken plan han har for deg. Så da vil alltingen legge seg til rette, og det vil bli mye bedre å gå ut i hans plan enn å la være. Mm. Ja. Ja, Unni Thorsen, veldig fint å ha deg her fysisk i studio i kveld, og selvfølgelig du også, Alf Henning Frestad, og takk for at dere ville komme hit. Og Unni, nå skal du bli trygt fraktet tilbake til Nøtterøy. Det er Stian Leibølle, som også har et stort hjerte sammen med sin kjære Målfrid for Albania. Men det er han som skal kjøre deg, frakte deg trygt tilbake til Nøtterøy. Ja. Takk for at dere ville komme hit til studio. Takk for meg. Ja. I like måte. Fint å ha dere her. Og Svein, du skal snart ta hånd om bønnens time, men en siste oppdatering, og så får vi litt musikk, og så takker jeg for meg også her. Og det var jo fint for meg også etter mange ukers fravær nå, å få lov å være med på sendingen i kveld, og ikke minst for Unni og for boka hennes og for Albania. Gud velsigne dere alle. Amen. For ingen annen er så